det här så kallade team id, det är egentligen styre. Egentligen det är ju det vi kallar det. Vi styrer fælt. Men i alla fall alltså det vi gör när vi samlar till dessa helgerna det är ju inte bara för att vi ska liksom ha det koselig att du ska liksom ha ett land och vänta på en gång i år eller två gånger i året. Alltså mitt hjärta i förhåll till det här det är att utrusta Guds menighet till att göra en forskel hemma hos sig. Ikke bare å vente på neste Sortland og neste Ballangen, neste Harstad, ikke sant? Og det det jeg opplever når jeg hører hva Iversen kommer, så tenker jeg, ja, dette her opplever jeg personlig som frukt av at vi gjør noe riktig med å ha disse helgerne. Vi ser at mennesker forandres og tar til seg fordi de sammen med Gud i helg, og fordi vi tilrettelegger for at det skal forløse skaver, da. Og det å se at, altså for eksempel, når du ser deg glede med det glade, det at når du ser Tormod tyder for første gang i egen hjemmemenighet, og liksom hele, alle som en del av det her vi gjør i disse helgene, nesten står på stolene og bare, yes, elsker å se andre blomstre. Og det å se Mathias fra første gang jeg traff han, det han ikke samme menneske. Er absolutt ikke samme menneske, da så kan du si, altså, du bare vite det, at den dagen det kommer damen inn i bildet, skal godkjenne seg meg, altså. Det bare så du vet det, for at ingen, det ikke hvem som helst som får lov å ha det gullet der, altså. Virkelig. Og jeg sitter der og tenker, når jeg hører du deler, så tenker jeg, jeg lurer på, jeg skal invitere han ned, så han kan preke for ungdommene hjemme hos oss, ikke sant? Da snakker vi om frukt. Jeg ser han liksom, det ikke hvem som helst jeg slipper løs på ungdommene hjemme hos oss, altså. Ikke det at de har mandat, men du vet med, later sånn. Men jeg sier, ja, men, jeg skal ikke liksom prate masse, men jeg kjenner at jeg ser på hver enkelt at det har vært en så enorm reise. Fra vi begynte å samles disse helgene, og uansett hvor vi samles. Om det de som har vært med ned til Håksun og velsignet, ikke sant? Om det sånn som nå det jo, altså jeg må jo gjøre noe hjemme, jeg og siden dere så flinke hjemme, så må jo jeg gjøre noe, altså da jeg rotet meg til Håksun. Og dere da på Sortland, jeg husker jeg møtte dere først, så ble jo invitert på et husmøte, det var jo et interessant et. Oppe på Myre, det var liksom ikke helt der, og se hvor det nå. Altså, alt dette her som har skjedd, ikke sant? Jeg ser, og når du ser altså hvordan du, Ellen, altså du synger profetisk, du deler, altså, og for ikke å snakke om Hofstad. Altså, vi kan ikke begynne å snakke om Hofstad en gang, for da vi jo helt ute å kjøre. Og vi har Hege som har vært sammen med oss i disse helgene. Hege har vært litt redd i begynnelsen, eller litt sånn skeptisk, fordi at hun synes det har vært litt voldsomt, og det lov. Og så har, altså kan si, nå har vi vært sammen med, altså jeg skryter litt av det, jeg må bare få lov til det, altså. Altså vi har vært helt nydelig denne helgen. Altså hun har jo vært plaget med angst, men det er jeg litt usikker på, det må ha vært tull. For de har ikke sett et snev av det. De har ikke sett et snev av det i det hele tatt. Altså hun har jo til og med kjørt heis, som det mest roligste menneske. Altså hun kunne jo lagt seg til å sove der inne. Altså det er jo, altså det der med å være sammen med gjengen, altså at alle sammen med og bidrar og løfter. Og det er jo dette som er visjonen, eller hva du kan si, hjertet til dette her såkalte Team Id, eller hva vi kaller oss da, er jo bare tullete navn egentlig, men noe må det jo kalles. Ja, men altså det, jeg fikk telefonen ifra Visjon Norge, for de lurte på om jeg kunne komme en tur, og så sier jeg, ja, vi gjør så, ja, hvem er vi? Ja. Jo, Atte, nå skal du høre her, ja, kaller dere det for noe? Ja, ja, men du kan ikke si det. For at, men altså, og da tenkte jeg, om jeg kjenner litt etter, hva er det egentlig vi holder på med? Men det vi ønsker, for han liksom, altså, ja, vi har en sånn 10-12 konferanser i året. Hæ? Hvor? Hvorfor har jeg ikke hørt om dere, liksom? Hvem er dere? Ja, men det er jo med at vi er jo ikke ute etter medieoppmerksomhet, vi er ikke, altså, bruker nettet på riktig måte, det er veldig, veldig, det er jo derfor vi har kamera med, for vi velsigner faktisk veldig mange mennesker. Men allikevel så er det noe med det at hjertet, mitt, og jeg vet at hjertet deres, er å utruste andre. Det er å gjøre, altså det oppdraget som Gud ga, gjøre disipler. Å gjøre disipler.
å lære opp nye, gi rom for nye, gi plass. At ja, jeg kan profetere, men det jo mye mer stilig hvis Mathias kommer. Ikke sant? Det bare blåser løs. Og det ingen som kan si at ja, den kule predikanten der. Sånn, nei, han Mathias, det var liksom. Altså, det noe med det der, når lille Sofie kommer og legger handa på meg, jeg bare kjenner Guds velsignelse som bare flyter i en jente, som bare, altså, når barna i bruk, eldre i bruk, ungdommer i bruk, alle i bruk, det da Guds menighet reiser seg. Så det skal være som et kraftsenter, men det ikke en menighet, det vi holder på med. Vi skal velsigne der hvor vi Ja. Og vi skal være der hvor vi uansett sammenheng. Og det ser vi jo nå på Sortland. Jeg har jo sett Sortland nå gjennom 7 år, snart 8 år. Og jeg ser jo det at det jeg føler jo liksom at vi tar litt ære, altså. For at vi har fått lov å tilrettelegge en sånn oase hvor folk kan komme og bli utrustet. Vi har folk i Hokksund som har vært der, de ikke de samme. Og de kommer til sine menigheter, og nå får jeg invitasjoner fra de menighetene, liksom, hvem hun? Åh, hæ, kom. Og jeg tenker, kjære venner, skal jeg hit uten time? Men da har jeg jo heldigvis Lisbeth når jeg får det, så da jeg liksom, du jo en god del av. Ja, og Bjørn min da, selvfølgelig, ja. Nei, det var ikke, men det var bare, jeg måtte bare gi en sånn, det er så nydelig å se, altså husk på hvorfor vi samles. Vi samles ikke bare for at vi liksom skal liksom ha det stilige helg. Det sånn som du må ta med deg ballangen hjem. Du må leve ballangen mellom alle ballangens helger, eller Harstad, men altså, du må leve mellom alle disse her, så må du leve ut alt. Og hvis når jeg ser det, så ser jeg i mitt hjerte at da har vi gjort det riktig. Når dere begynner å leve 24 timer i døgnet, i egen menighet, i eget sted, på eget lokal, når dere begynner å ta tak i det som Gud har lagt ned i disse helgene, når dere har hatt møte med Gud, og blitt inspirert av hverandre, og av forkynnelsen, og av Guds ånd, og når dere begynner å leve hver eneste dag ut, du ser arbeidet som Lisbeth her står i, og det jo et enormt arbeid. Jeg opplever at det en frukt av at du har vært her i nord, og vært med disse helgene, at Kalle og alt det som og det et enormt arbeid hun står i, og det opplever jeg, det frukt av disse samlingene. Så vi skal se masse frukt, og for mitt vedkommende, jeg har hele Norge på hjertet, så det bare å brette opp arma. Jeg har ikke bare nord, jeg har hele Norge, og vi skal sette Norge i brand. Amen.
passe på det at alle hører meg godt. Går det greit med lyden? Det greit helt bakerst? Ja, vi hører deg. Jeg har innebygd sånn mikrofon da, men ja. Det godt å være her. Jeg like mimrete hver gang jeg kommer, så tenker jeg første gangen jeg kom hit. Begynner å bli en stund siden. Og det jeg tror det var ganske mye snø og sånn etter hvert da, når jeg kom ut på høsten. Jeg husker jeg kom ikke fram med koffert eller noe som helst, men jeg kom jo egentlig på vårparten da. Men det fortsatt litt som å komme hjem. Fordi at jeg fikk muligheten til å være her og ble tatt så godt vare på. Og det har jeg opplevd at det visst ikke bare her, det overalt her oppe at man blir tatt godt vare på. Så nå vi da samlet. For noen av oss er det slutten på en helg. Vi har vært i Metodistkirken. Fredag og lørdag så har vi hatt ett møte fredag kveld. Tre egentlig på lørdag. Og så har vi vært samlet her på formiddagen i dag. Hvor vi har delt vitnesbyrd. Hvor folk har fortalt hva Gud har gjort i livet. Og så er vi nå i innspurten som egentlig, men jeg har fått en hilsen, og jeg håper det skal være til velsignelse. Jeg ber om at det skal være til velsignelse, rett og slett. Så alle kjenner meg jo, så jeg trenger ikke å presentere meg, det går jeg utifra. Det går greit. Jeg satt og leste noe i dag som slo meg, og jeg tenkte, hva i alle dager står det her? Altså, vi har jo forskjellige bibeloversettelser, men hvis du har med deg Bibel, så kan du gå til Matteus evangelium, kapittel 13. Jesus, jeg bare takker deg for at vi kan være samlet sånn i ditt navn, og vi kan få lov til å dykke litt dypt inn i hva skriften sier. Jeg ber Jesus om åpenbaring i dag. Jeg ber om at du skal gi meg å tale på en sånn måte at det er forståelig. Og at det blir noe som blir til mat på veien videre. I Jesu navn. Matteus evangelium kapittel 13. Hvis dere ikke har fått det med dere, så er det faktisk tredje søndagen i advent. Det er litt sånn skremmende. At, oi, det er snart jul. Vi har ikke akkurat så veldig mye julestemning her, men vi har jo Jesus. Og det er jo han jula handler om. Så da er vi på rett spor. Og det er jo, vi kan si det at i verden vi pynter, og vi ordner, og vi har lys, og vi har juleduker, og julegardiner, og juleserviser, og juleservietter, og alt mulig rart. Men svært mange, de har alt det, men de har ikke Jesus. Og da tenker jeg, hva skal vi med all stafasjen hvis vi ikke har Jesus? For det er jo han vi samles om. Det er jo han som kom som verdens lys. Det er jo han. Og da tenker jeg at det som så at det jo, igjen, der jeg er litt sånn, jeg er så åndelig at jeg er veldig glad i Ole Bro. Jeg sier ja, takk begge deler. Jeg vil gjerne ha all julestasen, og jeg vil gjerne ha Jesus. Jeg vil ha alt. Og alt som er i julestasen, ikke sant? Jeg tenker på det ene etter det andre, symbolikk, jeg ser alt det røde, jeg tenker på Jesu blod. Og, altså, alle disse tingene, symbolikken i alt som du kan få til, alt som er med jula, det minner meg om Jesus. Nå har du funnet Matteus 13, sant? Ja, det er bra. Der står det i vers 19. Så nå leser jeg utifra den oversettelsen jeg har, da, så jeg vet ikke hva du har, men vi får prøve oss på den jeg har. Jeg har kikket på litt forskjellige oversettelser, og de er veldig likt. Altså. Der står det, vær den som hører ordet om riket, og ikke forstår det. Til han kommer den onde og røver det som er sådd i hjertet. Og så står det, dette er den som ble sådd ved veien.
Vær den som hører ordet om riket og ikke forstår det. Til han kommer den onde og røver det. Også det som er sådd i hjertet. Og det tenkte jeg, står det virkelig det? Kan det virkelig, altså jeg ser jo at det står der, men jeg tenker, kan det virkelig være sånn at bare for at vi ikke forstår hva det står, så mister vi det? Er ikke Guds ord virkekraftig, sterkt, ikke sant, og alt dette her, er det ikke dynamitt nok i seg selv? Vi tenker at jeg sår ut og sår ut og sår ut, og så regner vi med det at det skal vokse. Men her står det faktisk ganske tydelig at hvis du ikke forstår det, uansett om du altså er en kristen eller ikke, hvis du ikke forstår ordet om riket, så kommer han som stjeler, myrder og ødelegger. Og røver det som er sådd i hjertet. Og det synes jeg, tenker jeg, går det an å miste det som Gud gir? Går det an å gå glipp av det? Går det an å oppleve at det som blir sådd av ordet, som er kraft, som er, det er jo ikke noe vanlig, det er jo ikke VG, det er jo ikke Harstad-tidene, det er jo ordet. Det burde jo ha kraft nok, og vi har jo veldig mye tillit til det, at ja, men jeg får jo sådd. Jeg får jo gitt ut. Men det jeg opplever er at det er svært mange, meg selv inkludert noen ganger, jeg forstår ikke ordet. Og hvis ikke jeg tar det imot, og lar det synke, og lar det arbeide i meg, så har det ingen nytte. Da blir det på en måte bare, da blir det bare i den der overflata. Og det er noe med det at det må synke fra hodet og ned i hjertet, og så må det handles på. Og det er jo ikke noe gærent med såkornet. Og det er ikke noe gærent med såmannen. For dette er jo tatt ut av lignelsen om såmannen som gikk ut ved veien for å så, ikke sant? Og det er jo ikke noe gærent med hverken såmannen eller såkornet. Men det er noe med jordsmonnet. Altså med deg og meg da, som skal ta det imot, eller de som er ute, om det så er troende eller ikke troende, det er noe med jordsmonnene. Det må være forberedt. Det må ha skjedd noe med det, og jeg tror det at det, når man går ut og når man bruker tid i bønn, så gjør man noe med jordsmonnene i mennesker. For du kan merke at enkelte mennesker, når de tar imot Jesus, så er de så modne, at de tar det med en gang. Og så er det andre, de tar imot Jesus, de følger alle, de leser frelsesbønn, og de har alt det her. Men så tar det en stund, og så er det på en måte, de er ikke interessert i å lese en bibel, de er ikke interessert i å gå på møter, de er ikke interessert i å snakke om Jesus, de er ikke interessert i noe av det her. Og da virker det som på en måte, det er liksom bare, ja de har tatt imot Jesus, men det har liksom ikke gått noe lenger ned i systemet. Og da blir de offer for at den onde kommer og stjæler og myrder og ødelegger det som Gud har plantet der. Og litt lenger ute så står det at det, i vers 31 så står det: han fremsatte en annen lignelse for dem og sa, himlenes rike, det var jo dette rike som vi snakket om her i sted, himlenes rike er likt et sennepsfrø som en mann tok og sådde i åkeren sin. Det er mindre enn noe annet frø, men når det vokser opp er det større enn hagevekstene og blir til et tre, slik at fuglene under himmelen kommer og bygger rede i greinene. Og det er vel det som jeg tror han tenker på, i og med at dette her er i sammenheng, så tror jeg det at det, tror jeg dette såkornet da, som vi tenker det er på en måte som dette sennepsfrøet, ordet om rike. Det er sennepsfrøet som inneholder alt. Altså, du har sikkert sett et sennepsfrø et eller annet, i en eller annen preken eller et eller annet. Det er pitte, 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 pitte lite. Men det har nok kraft i seg til å bli noe enormt stort. Til å bli noe helt enormt. Altså et kjempetre som kan vokse gjennom nesten hva som helst. Og som kan utbre seg og bli så sterkt
i det pitte lille frøet, så tenker vi, ja, men jeg så jo ut mine små frø, jeg så litt her, og jeg så litt der, og litt sånt nå, og så får Gud gjøre resten. Men jeg tror det at vi må også være flinke med det også, og så så i bønn for å mykne jorda. Amen. Altså vi må bruke denne bønnens kraft som vi har til å forløse et jordsmonn som i stand til å ta imot disse sennepsfrøene, så ting vokser seg sterkt. Nå snakker jeg ganske bilder, men jeg går ut ifra at det går bra for dere. Tilbake til vers 19, vær den som hører ordet om rike og ikke forstår det. Og så kommer neste, en annen lignelse, altså himmelens rike er likt et sennepsfrø. Og så tenkte jeg, hva er det for noe? Og da har vi noe så herlig som heter Google. Har dere hørt om Google? Og så fant jeg, hva er dette ordet om rike? Ja, hva er det da? Jesus forkynte om rike. Og han sa til disiplene sine, gå og forkynne om rike. Han sa, gå og si at himmelens rike er nær. Ikke sant? Og vi ber i Fader vår, komme ditt rike. Ja, vi gjør jo det. Vi hører jo om dette rike, men hva er det? Og så sier han at det ligner som et sennepsfrø. Ja. Og så fant jeg det her, altså, det mye du kan finne på internett. Altså. Men det står i hvert fall om dette her. Og så står det her, skal jeg lese for deg hva det står, det jeg fant. Jeg synes det var så bra, så jeg tenker jeg må lese det, for jeg greier ikke å gjengi det så godt selv. Det er ikke tilfeldig at Jesus brukte sennepsfrø som eksempel da han talte om himmelriket. Det hadde ry på seg for å være det minste av alle frø, selv om det egentlig ikke er det. Det skaper et talende bilde av riket og dets vekst fram mot en stor struktur. Akkurat som det fantes frø som var mindre enn sennepsfrø i Jesu kultur, fantes det trær som var kjent for å være større enn sennepstre. Alle kjente til eika og sedertre som begge er større. Hvorfor brukte han da ikke eikenøtta eller en kongle som bilde på noe som kan føre til store ting? Jesus taler andre steder om å være salt i verden. Og det skal gi smak og sette en spiss på ting. Men det er også tilfelle med sennepen, som Jesus kaller for Guds rike frø. Og dette her synes jeg begynte å bli morsomt da. Kanskje ikke du synes det, men det synes jeg. Sennep. De fleste av dere har smakt sennep. Enten liker du sennep, eller så liker du det ikke. Du tenker stort sett at det hører til med pølse og brød, eller lignende. Det er veldig godt til mye annet også. Men der står det, sennepen setter virkelig smak på alt den kommer i kontakt med. Sennep får munnen til å løpe i vann. Sennep er levende, full av farve og smak. Sennep er aldri nøytral eller lunken som Laodikea. Det fortelles at Darius sendte Alexander den Store en sekk med sesamfrø for å symbolisere det store antallet soldater i hæren hans. Tilbake sendte Alexander den Store en sekk med sennepsfrø for å vise den gnistrende energien i soldatene sine. Jesus taler om å ha tro som et sennepsfrø. Det handler ikke om å ha en stor tro, men en tro med kvalitet. En tro med pågangsmot og skarp, krydret smak. Det lille sennepsfrøet viser sin styrke når noen biter det. Da biter det igjen. Vi tror gjerne at større er bedre, men sennepsfrøtroen forvandler virkeligheten. Det handler om mer enn muskelkraft eller politisk styrke. Den setter øye og munn i bevegelse på grunn av pikant, skarp smak. Liten størrelse, stor effekt. Det er ikke oss og vår tro og trofasthet det kommer an på, for som lydige trofaste tjenere i riket skylder alle disipler Gud all deres hengivenhet, all innsats hele livet. Et annet poeng kan ligge her. Sennep skal aldri spises alene. Den er best når den får gjøre noe den er skapt til, nemlig å hjelpe noe annet til å oppnå sitt sanne og største potensial. Og så står det videre nedover at sennep har også helbredende egenskaper. Lyder kanskje merkelig for oss, men det var helt naturlig på Jesu tid. Det har vært naturlig helt opp imot våre tippoldeforeldres dager.
Sennep betydde legedom, ikke pølser. Er en filosof da som mente at sennep var enestående fordi ingenting trenger så dypt inn i neseborene og hjernen? Sennep var en god motgift når den ble stukket av slanger og skorpioner. Sennep motvirker effekten av giftig sopp. Den kan tygges når man har tannverk. Og det er gunstig ved mageproblemer og så videre. Sennepsfrø er kraftige saker. Denne filosofen han mente det at det var nesten ikke en eneste sykdom som ikke sennep kunne helbrede. Det er likevel det viktigste budskapet fra Jesus er at når Jesus forteller lignelsen om sennepsfrø, så står ikke sennepens helbredende egenskaper i sentrum. Jesus fokuserer på det lille sennepsfrøets evne til å vokse over alle forventninger til en busk så høy og så bred at det blir til et tre. Og det står mer her, men det var, jeg bare synes det var så utrolig. Vi ser bare for oss et lite frø. Og tenker, og så ser vi for oss et tre. Men Bibelen snakker om så mye mer enn det. Det er så mye kraft, det er så mye, mye mer i det Gud har gitt oss. Og det her, og det handler faktisk altså om evangeliet om riket. Det er å lignes som et sennepsfrø. Da tenker jeg, det er jo mye mer enn det jeg forstår. Og da tilbake, vær den som hører ordet om rike og ikke forstår det. Til han kommer den onde og røver det. Altså, jeg tror det er viktig at vi studerer og finner ut dette her, hva ordet om rike egentlig innebærer, for det er vårt oppdrag å fortelle om rike. Der dere kommer, gå og forkynn at Guds rike er kommet nær. Hva er det Guds rike? I Guds rike det finnes ikke sykdom, det finnes ikke skam, det finnes ikke synd, det finnes ikke ondskap, det finnes ikke noe som helst mørke. Det finnes bare det som Gud er. Hellighet, renhet, alt, alle disse tingene. Det er Guds rike. Og Guds rike er inni dere, står det. Det er ikke når du kommer til himmelen en gang når du er ferdig her på jorda, så skal du inn i Guds rike. Nei, Guds rike er her. Det har behaget min far å gi dere rike. Gå og forkynn at Guds rike er kommet nær. Her. I Fader vår, som i himmelen, så og på jorden. Ja. Guds rike. Og det er en helt annen dimensjon. Vi tror at det bare er et pittelite sennepsfrø. At det bare er en liten sånn grå greie som ingen... Men det har sånn kraft i seg til å forvandle byer og områder og land. Men det er noe med det at vi ser jo det at ordet blir forkynt, og det har blitt forkynt i år etter år etter år etter år, og likevel så er det noen som ikke tar det med seg videre. Det er noe med det at folk har sittet under ordets forkynnelse i årevis. Kanskje noen bare dagsvis. Jeg prøver å bla. Men så er det noe med det at noen blir med videre. Og noen faller av lasset. Vi skal til Markus evangelium. Kapittel 3. Dette her med god jord. Dette her med hvor viktig det er at det ikke bare er hodetro. At det ikke bare er en høy bekjennelse. At det ikke bare er en ytre fasade. At det ikke bare er noe som alle andre er imponert over. Markus 3, skal vi se. Fra vers 13. Han, altså Jesus, gikk så opp i fjellet, og der kalte han til seg dem han selv ville, og de kom til ham. Han tok ut 12 som skulle være sammen med ham, og som han kunne sende ut for å forkynne. Og ha makt til å helbrede sykdommer og drive ut onde ånder.
som han ga navnet Peter, Jakob, sønn av Zebedeus, og Johannes, Jakobs bror. Disse ga han tilnavnet Boanerges. Det er tordensønner. Og Andreas og Philip og Bartolomeus og Matteus og Thomas og Jakob, sønn av Alfeus og Thaddeus og Simon Kananeus. Og Judas Iskariot, han som forrådte ham. Det jeg la merke til her. Jeg har en studiebibel, og det liker jeg selv. Der, den forklarer det at, legg merke til at Jesus plasserte dem sammen, to og to. De nevnes i sammen, to og to. Han satte dem i team, for senere så sendte han dem ut, to og to. Han sendte dem ut to og to, og vi har jo denne her modellen da med at, ikke sant, som vi har fra skapelsen av, hvor ektepar går ut. Og det er jo da å bli sendt ut to og to og legge verden under dere, altså å sørge for at Guds rike utbredes. Men så har du da også dette her med at han setter mennesker sammen. Og det har vært veldig vanlig at det gjerne er to og to som reiser, fordi at det er bibelsk. Og fordi at det faller seg naturlig. Men jeg tenkte litt på her, fordi at jeg tenkte, Judas, han som forrådte ham, hvem var det han var i par med? Hvem var det Jesus hadde utvalgt til å gå sammen med ham, som etter hvert skulle forråde ham? Alle var utvalgt av Jesus. Alle hørte samme forkynnelsen. Alle gikk under det samme åndsnærværet, det samme gudsnærværet. Alle var sammen med Jesus og kjente han personlig. Alle hadde sett han inn i øynene. Alle hadde hørt stemmen hans. Og Judas, han gikk jo der han også. Og han var satt sammen med Simon Kananeus. Disse to jobba sammen, disse to ble sendt ut sammen, disse to fikk oppdrag sammen, disse to helbreda syke, kasta ut demoner, og de forkynte Guds rike. Disse to gikk sammen. Simon Kananeus og Judas Iskariot. Disse to var satt sammen, og de var sendt ut av mesteren. Begge disse to. Hvorfor datt den ene av? Ja, det kan jo si det at ja, men det hadde Jesus bestemt fra begynnelsen av. Ja, men det står det at alle, at det er for alle, at Guds rike er for alle. Gud ønsker at ingen skal gå fortapt, at alle skal komme inn i himmelen. Gud ønsker ikke å miste noen. Hvordan har det seg da at man kan gå sammen i tospann over lang tid og høre akkurat den samme forkynnelsen? Og til og med leve i det, i tegn, under og mirakler. Hva er det som gjør at noen faller av på veien, og noen blir værende? De pratet sikkert sammen ofte. Satt kanskje og spiste sammen og tenkte, ja, vet du, nå skal vi gå dit, og Jesus sa det, og hadde kanskje høye teologiske samtaler, jeg vet ikke hva. Kanskje de snakket om, vet du hva, husker du han der som ble helbredet der, det var jo herlig, ikke sant, og kjente du Guds kraft, og kanskje de sa det at, ja, vet du hva, Jesus han sa det, at det virker jo sånn, og altså, kanskje de hadde det her fellesskapet når de satt på kveldene, og de hadde kanskje vært ute og virket for Jesus da. Og den ene ble stående. Og etter hvert så ble han en av de som ble martyr. Noen sier at han ble korsfestet. Og noen kirkehistorier sier at han ble sagd i to. Så han døde i hvert fall i sin tro på Kristus. Og han fullførte løpet fullstendig. Og vi vet jo hva som skjedde med Judas. Men jeg tenker på Peter også, han var jo satt i sammen med noen. Og jeg tenker på det, at jeg tenker på de der som går ved siden av de som feiler.
De som går i tospann med de som feiler. Jeg tenker på han Simon da. Han la sikkert merke til det at Judas stadig var ute og holdt på med ett eller annet. Stadig forsvant Judas. Judas hadde ansvar for pengekassa. Og de jobbet tett sammen. Og antageligvis så Simon det. Jeg vet ikke om han snakket til henne, om han sa noe til henne om det. At vet du hva, at jeg synes du mye ute og gjør ting som, liksom, hvor du hen på kveldene? Hva, hvor, for han sneik seg unna. Han sneik seg stadig unna. Det var noe med det at han hadde stadig noen ærner som ikke hadde noe med å være i fellesskapet med Jesus å gjøre. Han gjorde noe annet på si. Han blanda inn litt grann. Han hadde en glede for penger, han da. Han hadde en sånn der at jeg tenkte, ja, han putta litt i lomma, står det. Det var Judas. Han hadde jo dette her i seg. Men denne Simon, han må jo ha sett det. Han må jo ha forstått det. Og kanskje han prøvde til og med å snakke med henne og si til henne at, vet du hva? At nå må du, dette kan du ikke gjøre. Men han fikk kanskje ikke noe gehør. Men han sladret ikke på ham. Han gikk nok ikke til Jesus og sa, du er jo klar over det at han har fingrene i kassa, eller? Han gikk ikke og gjorde det, han var trofast. Han hadde nok tro på at det holder. Det ordner seg nok under langen. Det ordner seg nok underveis. Jeg tenker, hvor mange er det som har gått sammen med mennesker og tenkt, ja, ja, det ordner seg vel. Men var det noe med jordsmonnene? Var det noe med jordsmonnene? Det var at Judas, han hørte med et halvt øre, for han hadde litt andre interesser i tillegg. Og han hadde jo tegn under og mirakler. Han var jo med på det. Og det måtte jo være bra nok. Når vi har tegn under og mirakler, så er jo det et tegn på at Gud er med, er det ikke det? Vi kan ikke gå etter tegn under og mirakler. Til og med den onde kommer med det. Du ser det at da Moses kom framfor farao i Egypt, så kunne de jo kopiere de fleste av disse trollmennene. De var jo frempå med alt av kopier, av forskjellige kopier av, av disse overnaturlige tingene. Det kunne trollmennene faktisk kopiere. Selv om det er tegnet undersøkket, det er noe sånn typisk at ja, selvfølgelig er det Gud. Gud stadfester ordet med de medfølgende tegn. Ja, han gjør det. Og det ser vi. Vi ser at mennesker blir helbredet. Vi ser at mennesker opplever Gud på helt fantastiske måter. Det er helt nydelig å se hva Gud gjør. Men det er ikke et godkjenningsstempel. Det er ikke det. For du skal se på frukten når alle lysene er slått av og ingen ser. Hvordan er folk, hvordan er predikanten når han eller hun går ned fra prekestolen og ingen ser på? Når det ikke finnes noe publikum, når det ikke finnes noe applaus. Hvordan lever de da? Den herlige søstra som går rundt og gjør så mye fantastisk, eller den herlige broderen. Vi trenger å være våkne i bønn. For vi har ikke råd til å miste noe. Uansett. Og jeg tenker, jeg har mistet noen underveis, jeg, som jeg trodde var brennende. Og jeg tenkte, kunne jeg gjort noe annerledes? Kunne jeg ha bedt annerledes? Kunne jeg ha gjort noe annerledes? Eller var det bare at de datta underveis? Jeg har ikke fått noe svar. Men jeg kjenner at jeg har lyst til å ha noen svar på det. For jeg har ikke lyst til å miste noen flere. Det står noen steder, så står det noen sånne skilter, da, sånn, vi har mange barn, men ingen å miste. Vi har ingen å miste i menigheten. Vi har ingen å miste iblant oss. Vi har ikke det. Og det er noe med det, at den som hører ordet om rike og ikke forstår det. Jeg tror ikke Judas tok det til seg. Jeg tror ikke han tygde på det. Jeg tror ikke han klarte å la det synke ned i sin ånd og bli ett med ham. For det kostet for mye. Det var for radikalt.
Det var for livsforvandlende. Det var for mange som protesterte. Det ble for mye bråk når han tok Jesu ord på alvor. Det ble for mye forfølgelse. Det ble for mye for han. Han ville heller være venner med disse her litt høyt oppe på strå. Han ville heller ha litt forskjellige goder og sånt. Han ville heller ha det. Ja, det kunne jo ikke være. Det er sånn som Jesus han sa jo på et tidspunkt, så sa, skal også dere gå bort. Det var når det begynte å virkelig bli alvor. Når det ikke bare var halleluja-rop og tjo og hei og alle ble helbreda. Når det begynte å bli prøvelser og folk begynte å bli utfordret. Da falt de fra den ene etter den andre. Men merkelig nok, Judas sto der han også. Han sto igjen, enda Jesus han. Han sa, skal også dere gå bort, ikke sant? Og Judas han sto der sammen med alle de andre. Høy bekjennelse. Feil jord. Peter. Vildbassen. Han har en partner som antageligvis bare sånn, å, Peter. Nå må du gi deg, skal du hoppe ut av båten, du kan ikke hoppe ut her, nå må du gi deg, du må holde deg nå her da, det er trygt her. Han godt mulig, han prøvde å si, Peter, du, at nå må du passe språket ditt litt grann. Og så var jeg sånn, når han datt på nesa, så du sang etter, så tenker jeg, han andre sa, du, var det jeg visste? Var det jeg visste? Han der kommer til å gå på nesa, og det gjorde han. Men forskjellen var, Jesus ba for Peter. Jeg ba for deg at din tro ikke måtte svikte. Han hadde forbedren over alle forbedre. Jesus Kristus, Guds levende sønn, ba for Peter. Og det er det som er så nydelig. Han lever for å gå i forbønn for oss i dag. Jesus går i forbønn for oss i dag. Han ber for hver og enkelt av oss at ikke troen må svikte. At vi må ha god jord. Og han kaller oss til å be for og med hverandre at troen ikke skal svikte. Når veien er for lang, når det er for tungt, når det er for tøft, når ting ikke er sånn som du hadde tenkt, når alt sammen bare faller, når plutselig det du tror på blir drept på et kors og blir begravd, og du tenker alt er over. Ikke noe håp. Det er da oppstandelseskraften trer inn. Det er da oppstandelseskraften, han som vekte Jesus opp ifra de døde. Den oppstandelseskraften, den vekka troen tilbake til liv. Jeg tenker det mange ganger vi går i sammen med mennesker. Og må Gud la oss ha et hjerte som er lydhørt. Til at vi ber for og med hverandre. At ikke troen skal svikte. At ikke vi skal miste noen. Personlig så tror jeg at hvis Judas hadde kommet til Jesus og falt på sine knær og bedt om tilgivelse, så tror jeg han hadde fått det. Jeg tror det. For alle som vendte seg til Jesus. Og jeg tror til og med han ville fått det. Jeg har ingen anelse hvor Simon, partneren hans, var når dette foregikk. Da Judas løp ut. Når han skjønte hva han hadde gjort. Når han skjønte konsekvensene. Og det var så forferdelig for han. Hvor var makkeren hans da? Hvor var partneren hans da? Kunne han ha gjort noe? Jeg vet ikke. Men jeg tenker at i disse siste tidene som vi er i, så må vi holde hverandre godt fast. Jeg vet ikke, det var mange ganger det er sånn i menigheten, ja, hvor ble det av den og den? Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke sett den på en stund. Ja, men er det noen som vet, er den syk eller? Nei, jeg vet ikke, ja. Pastoren får vi ringe til henne da. Vi må se etter at ingen blir borte på veien. Det er et veldig alvorlig budskap jeg har da, men jeg bare kjenner på det selv at jeg har lyst til, ikke sånn, jeg har lyst til å
på en måte rope oss alle ut til sterkere bønn for de menneskene som har falt fra. De menneskene vi mistet underveis. De menneskene som nå kanskje er hjemme og tenker at nei, ja, nei, jeg falt jo fra, og det ikke noe vei tilbake. Men at, vi, at Gud må kalle oss til å be, og be for disse menneskene på en måte som Jesus gir oss. At han må røre ved hjertene våre på en sånn måte at vi ber dem så de kommer hjem. Hjem til farshuset. Sånn at de forstår, da kommer han til seg selv, står det, ikke sant, om den fortapte sønn. At de forstår hvor de er, og sier, jeg må komme meg hjem igjen. Jeg må komme meg hjem til menigheten, til Guds folk, til det som jeg visste var bra. Jeg må komme hjem igjen. Og jeg tror det at det, når den hellige ånd får gripe tak i oss på en sånn måte at vi ber, ikke bare fine bønner, men vi begynner å la ånden drive oss i bønn til å få inn barna igjen. De som har vokst opp iblant oss, og som har falt fra som tenåringer, ungdommer og så videre kanskje. De som har blitt frelst underveis, og så plutselig nå så har de falt fra et eller annet sted. De som har gått sammen med oss. De som kanskje du har bært dem på armene dine og synger Jesus-sanger og alt, og de har gått på søndagsskole, og de har vært med på absolutt alt som er, men nå er de borte. At Gud må gripe hjertene våre. Sånn at vi ber og sånn at Guds ånd driver dem inn til farshuset. Egentlig så skal dette være en sånn oppmuntrende preken, da, for det er jo sånn, altså, det skal egentlig være det, for det er noe med det at Gud gjenoppretta Peter. Han ga Simon en ny makker. Han sørget for at de fikk alt det de trengte, på alle vis. Han ga alt som var nødvendig. Men vi må be om at jordsmonnene igjen må være mottagelig, sånn at mennesker ikke bare er sånn der overflate kristne. Sånn at så fort de, når ordet kommer, da, så blir det bare landene akkurat der i overflata. Men når det begynner å bli dårlig vær, når det begynner å snø ute, det begynner å bli dårlig brøyta, det begynner å bli litt sånn ille, så holder de seg hjemme i stedet for. Og det er noe med det der med at da kommer den onde, og så stjæler han. Og så myrder han. Så dreper han trua. Og så sier han, jeg er ikke så nøye. Jeg er ikke så farlig. Jeg trenger ikke å være så fanatisk. Jeg trenger ikke å være så. Dessuten, det skjer, jeg trodde jeg får et bønnesvar en gang iblant, og det er jo Gud, jeg er med meg. Men Gud må drive oss til å be. Til å be på en sånn måte at vi ikke mister noen flere. At vi må vinne tilbake de menneskene som en gang sa ja. Jeg tror det at den her siste innspurten, eller hva du skal kalle det, er kanskje ikke et åndelig ord, jeg burde hatt et mer bibelsk ord kanskje. Men den her, altså, vi forstår jo det gjennom, altså, vi ser jo på nyhetene, vi forstår at vi lever i de siste tider. Du trenger ikke å være ingeniør for å skjønne det. Vi lever i de siste tider. Tida er kort. Den er det. Og jeg tenker, jeg har familie som ikke er frelst, og det er ikke greit for meg, altså. Det er ikke greit for meg. Og jeg tenker, jeg må be Gud om å legge ned i oss en nådens og bønnens ånd på en sånn måte at vi igjen drives på kne innenfor Gud, innenfor den levende Gud, at vi igjen, altså, for du ser, vi har jo fjernet alt av alterringer og alt, ikke det at jeg, men jeg tenker, det er jo for at folk sier, nei, jeg kneler ikke, for jeg har vondt i knærne, jeg får fram en altering, da får jeg pute under kne eller hva som helst, kom innenfor Gud. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Vi kan ikke være lunkne. Vi kan ikke være en Laodikea-menighet. Vi kan ikke la denne verdens ånd gripe tak i oss så vi blir sløve. Vi må la Guds ild tenne oss på en sånn måte at vi igjen ber på innpust og utpust. Igjen.
At vi ikke bare, å Gud, velsign meg, velsign meg, velsign meg. Jeg vil ha nådegaver, jeg vil be for syke, jeg vil ha en god sangstemme, jeg vet ikke alt vi vil. Vi har så mye vi har lyst på. Men at vi greier å gjøre to ting på en gang. At vi ber bønnebarna hjem. Vi må be dem hjem. Det står da, kom han til seg selv. Mm. Og Faderen kaller og kaller og kaller på hjertene. Og rundt i området her så sitter det så mange mennesker som en gang tilhørte kirka. Som en gang kom trofast. Og hvorfor de gikk, det kan man jo bare spekulere i. Men det er ikke det du skal ha fokusen på. Gud, gi meg himmelens nøkler. Gi meg nøklene til å be, så de kommer tilbake til deg, far. Vi skal se kirker og menighetsbygg fulle. Vi skal se dem fulle, for det er Guds hjerte og Guds plan. Derfor reiser jeg. Derfor kommer du på møte. Derfor er vi her, for vi har et oppdrag. Vi har et oppdrag, og vi skal fullføre det oppdraget. Og jeg tror det at Guds ånd vil komme ut på en helt ny, ikke ny egentlig, men på en måte som vi ikke har kanskje merket på den måten før. Da. Jeg tror at det vil være den her åndsutgivelsen som drives fram av at Guds folk ber. Så vil det forløse en bølge av denne vekkelsen. Og vekkelse, det er jo ikke at alle der ute som aldri har kjent Gud, det er jo at noen som faktisk har vært våkne, men som har sovnet, blir vekt. Vekkelse starter med deg og meg. Vekkelse starter med at de som en gang var våkne, men har sovnet, at de vekkes opp igjen. Og da må vi la vekkelsesbønnen bare lyde ut over kirker og menighetsbygg. Og de vil komme, og de vil komme som en enorm bølge. De vil komme som en stor bølge over alle bygder og byer i Norge. Hvorfor? Fordi det er Guds vilje. Og i kjølvannet av det, så kommer det tegn, under og mirakler. Som ikke har autografen til en eller annen kjent amerikaner eller afrikaner eller hva man skal kalle det for noe. Som ikke har den autografen på, men som har Jesu egen signatur. Som er kun til hans ære. Mm. For det er han vi er her for. Dette er ikke et venterom på vei til himmelen. Dette er et arbeidsrom. Hvor vi kalles til bønn. Og hvor vi kalles til å forløse Guds kraft og herlighet i området. Amen? Amen. Vi har et så spennende oppdrag. Og det nytter å be. Hvor mange her har fått bønnesvar noen gang? Så her, ja, det er hender overalt, ja. Betyr det at Gud svarer på bønn? Halleluja! Han svarer på bønn! Han vil jo bare at vi skal legge hjertet i oss, ikke bare be noen sånne ramser opp og ned og i mente. Men han svarer på bønn. Og nå kjenner jeg, som jeg sier, at det her jeg kjenner i hjertet mitt, at det liksom er akkurat som han sier, Solfrid, kall folket til å igjen be. Be barna mine hjem. Mm. Og han vil svare. Han vil svare med kraft. Han vil svare med ild. For han er Gud. Han er den levende Gud. Han lever. Og han går i forbønn for oss. Jeg ba for deg for at ikke din tro skulle svikte. Han ber for deg at ikke din tro skal svikte. Så skal vi skal ligne på ham, så skal vi be for hverandre. At troen ikke skal svikte. Amen? Amen.
I alle møter så er jeg for at vi ber for og med hverandre. Ingen tvang, ikke noen religiøs øvelse, men jeg er veldig glad i at vi ber for og med hverandre, også til helbredelse, til alle sånne ting. Og vi har sett så mye av det, og jeg tror det er Guds vilje, så må ikke du tenke det nå at, tegn og under, da er det jo ikke sikkert det er Gud. Jo, vi er her. Ja, det var det, ja. Vi opplevde noe litt spesielt her på torsdag. Jeg lurer på om kanskje Arne har lyst til å fortelle. Var det så, er det derfor du peker på ham? Ja, ja. Han skulle komme fram og fortelle hva som skjedde torsdag kveld. Kan ikke du det? Nede i leiligheten. Han måtte bare til byen. Ja. Takk, Jesus. Nå kommer han hit til mikrofonen. Kan du bare overta du nå, vet du. Det er jo lokalpredikanten. Jo, jeg skulle jo... egentlig så skulle jeg jo ikke til byen på torsdag, men jeg bare merket det. Jeg måtte dra. For jeg har jo vært uheldig på jobben, og så ødela jeg en arm, og sånn som kan skje. Så hadde jeg fått noen kramp i høyre armen og handa. Men så ba noe Solfrid for meg og de andre, og bare merket at krampen forlot, og jeg kunne ikke løfte armen lenger enn hit, men nå klarer jeg å løfte den så høyt. Så jeg bare merket det at det var Guds kraft til stede når han ba for oss, og det ba for meg, og bare kjente det at det var at den hellige ånd kom og rørte både armen og, eller begge armene da. Mest doktoren som sykemeldte det. Hva du si? Ja, jeg måtte jo skrive en skademelding på jobben, og jeg liker ikke å skrive skademelding på at jeg er syk. Jeg liker å skrive opp at jeg er helbredet i stedet. Så det var det som skjedde. Ellers var jeg så glad for å være i det her teamet, for man kan gå på møter, og man kan tro at man er på rett vei. Man sitter der på benken og ser han som sitter foran i nakken og tror at det her er rett, og til slutt så blir det en vane. Men det å følge Herren, det er ikke en vane. Det er et oppdrag vi har fått. Som Solfrid talte om her, vi er ikke kommet for å sitte på et venteværelse. Men vi er her for å bli utrustet. At vi kan føre mennesker til Herren, for det er mange der ute som går fortapt mens vi sitter i kirkebyggene og koser oss med kaffe og hva det måtte være. Mens det er en verden der ute som går fortapt, som trenger å høre evangeliet. Så har jeg vært så heldig at jeg har fått be til frelse nå nettopp med to stykker, til og med i samme familie, far og sønn. Og det er jo bare Guds under, for at jeg hadde jo ikke tenkt egentlig begge de gangene å dra innom der, men jeg merket at den hellige ånd leder meg. Du må dra innom der i dag. Så jeg bare kjente det at ja, ok, da får jeg dra inn og se hva det er som jeg gjør da. Og da fikk jeg jo be til frelse fra en sønn. Faren tok imot her i fjor. Men det er litt sånn til og fra der, for at kona hennes er jo hun er liksom sjefen i huset, og hun er ikke frelst. Så jeg holder på å jobbe med henne også. Så det har vært litt motstand der da. Det å følge dem opp, de her to karrene, det har vært litt vanskelig. For at han har ikke tort å, han faren har stått frem og bekjenne at han har blitt en kristen. Det måtte jeg for all del ikke fortelle kona. Så det har vært litt problematisk det der, så jeg går litt forsiktig i døren. Ellers så har jeg kjenne for mitt eget vedkommende at jeg kunne gå på møter med, og trodde at
at det her det var... Jeg var jo ikke borte fra Gud for å si det sånn, men, man blir jo redusert når man bare sitter og ikke gjør noe. Og når jeg begynte i teamet her, så, følte jeg at, det var en ild som ble tent i brand. Og jeg begynte å forkynne for mennesker og stå på og be på jobben for folk som var syke. Og, så her for en uke siden så talte Herren til meg at jeg skulle igjen begynne å bære frukt. Det er helt fantastisk. Jeg har ikke tenkt på det egentlig. At jeg trodde jo at jeg bar frukt hele tiden. Men, så sa Gud at, at jeg skulle begynne å bære frukt igjen. Og det er jo fantastisk. Så, jeg skal ta Bibelen min. Jeg har et ord også jeg skal lese. Det er fra Jesaja 35. Ørken og tørt land skal glede seg, og ødemarken skal fryde seg og blomstre som en krokus. Den skal blomstre rikt og fryde seg. Ja, den skal juble av fryd. Libanons herlighet blir gitt en Karmens og Sarons prakt. De skal se Herrens herlighet, vår Guds prakt. Styrk de slappe hender, gi kraft til de matte knær. Si til dem som har et engstelig hjerte, vær sterk og frykt ikke. Se din Gud kommer med hevn, med Guds gjengjeldelse. Han kommer og frelser dere. Da blir de blinde øynene åpnet, og de døves ører lukkes opp. Da skal den lamme springe som dådyre, og den stumme skal juble med sin tunge. For vannkilder bryter fram i ødemarken og elver i ørkenen. Den brennende sanden skal bli, bli en innsjø. Og det tørste land til kilder med vann, der sjakalene bor, der de hviler, skal det bli en sted for rør og siv. En hovedvei skal det være der, og en vei den kalles den hellige vei. Ingen uren skal gå på den, men den skal, være for hans folk. Ingen som går på veien selv, ikke dårer skal fare vill. Ingen løve skal ferdes der, og ikke noen rådyr skal komme opp på den. Slike skal ikke finnes der. Men de forløste skal gå der. Herren frikjøpte skal vende tilbake og komme til Sion med jubel, med evig glede over deres hode. Fryd og glede innhenter dem, og sorg og sukk må rømme. Det var akkurat det vi talte om, det vi har hørt oss Solfrid talte om nå. Det at, de skal komme tilbake igjen. De som er... De som du har bedt med til frelsen og... Var de bønnebarn? Svigermor til han her mannen var jo kristen, så, jeg tror nå at hun er gått bort, men hun var jo en herlig kristen. Ja. Ja. Så, vi ser jo at det bærer jo frukter, selv om de går bort. Yes. Jeg synes det var litt viktig å spørre om de var bønnebarn, for de fleste er det. Og det er fordi at noen ba. Så sendte Gud ham. Ja. Fordi noen ber, så sender Gud deg. Eller fordi du ber, så sender Gud noen. Ja, er det bedre som skjer nede i hjørnet her? Veldig løst å se. Ja, kom da, så skal jeg gå og sette meg. Ja, jeg trenger ikke å si noe mer jeg. Jeg har jo...